her. Det var her det startet. I Nordmarka. Her ble trær til tømmer. Tømmer til plank. Plank til hus. Og hus ble til hjem. Gjort smart. Gjort riktig. Gjort varig. Her. Det er her vi har samlet 370 års kunnskap. Her får du råd om små og store valg. I små og store prosjekter. For vi vil at jobben ikke bare blir gjort, men gjort smart. Gjort riktig. Gjort varig. Godt gjort.